Og hva fikk han da? Han tog starten for første og siste gang. Har du angret på at du gjorde det? Nei, nei, det har ikke det. Nei, nei, nei. Den, nå ligger han her, nå vet jeg hva han har han henne. Så det kviner når kvinnduellen Guttorm Lindefjell gir platt pedal I divisjon 2s EM-runder. Og noen ganger går det rett og slett for fort I svingene. Oi, hva skjer? Oi, oi, oi! Det, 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 det. Der kommer han! You simply the man!